Det viktigste med bærekraftsmålene at de gjelder alle overalt, også I rike og I fattige land. Så kan det være lett å tenke at kanskje fattigdomskampen den aller viktigste å ta, og det det nok. Men kampen for miljø, kampen for likestilling og like rettigheter mellom kjønnene, og retten til utdanning for alle, nok de jeg vil ha løftet som det viktigste for meg. Bærekraftsmålene viktige fordi alle verdens land jobber mot noen felles mål, og skal vi løse de store utfordringene vi står overfor, så vi nødt til å jobbe sammen. I en verden der 1 milliard mennesker fortsatt lever I ekstrem fattigdom samtidig som klodens ressurser og rikdom samles på stadig færre hender, så det veldig viktig at verdenssamfunnet samles for å sette mål. Så I den sammenhengen så FN-målene veldig viktige. Men det jo når sånne mål blir til konkret handling at de faktisk kan påvirke utviklingen. At bærekraftsmålene kommer nå jo viktigere enn vi kunne ane. Nå Europa mest opptatt av migrasjon, og da det ekstra viktig at noen holder fokus på hvordan vi skal bekjempe fattigdommen langsiktig. Og nå trenger vi å jobbe med at dette blir implementert I alle land, og at land forplikter seg på dette. Vi klarte det med tusenårsmålene, og nå må vi ha like god innsats på bærekraftsmålene hvis vi skal lykkes å løfte mennesker ut av fattigdom. Bærekraftsmålene kjempeviktige, for det nesten 1 milliard mennesker som går sulten til sex hver kveld. Hundrevis av millioner lever I bunnløs fattigdom. Det så mange unger som aldri får en skoleutdanning. Derfor så må vi løfte sammen som verdenssamfunn. Det det bærekraftsmålene utfordrer oss på. Vi kan ikke akseptere at det så mye nød I verden. Det å utrydde fattigdom for oss det aller viktigste målet. Fattigdomsutryddelse forutsetningen både for helse, for utdanning, faktisk også for demokrati. For hvis du sulter, så du kanskje ikke så opptatt av hvem som velges inn I delstatsforsamlingen. Bærekraftsmålene kjempeviktige fordi de inkluderer land både I nord og I sør, og for første gang så det både miljø og utvikling som med, og det gjelder for alle. Derfor de kjempeviktige. Mens store forskjeller et gift for samfunn, så samfunn med små forskjeller bedre for alle. Derfor jeg mest stolt over bærekraftsmål nummer 10, om mindre ulikhet, som jeg og Norge har vært med på å få på plass. Fra nå skal alle land føre en politikk som sikrer at de 40% fattigste opplever større vekst enn alle andre. Det et bra mål. Fremskrittspartiet støtter regjeringen sitt arbeid med å følge opp bærekraftsmålene. For oss så det viktig at man klarer å få til å ha hovedfokus på å fjerne all fattigdom uansett hvor man befinner seg. Og sikre en kvalitetsmessig og god utdanning for alle. Fremskrittspartiet overbevist om at økonomisk vekst helt vesentlig for at vi skal kunne bringe nasjoner ut av fattigdom. Og skal vi få dette til, så må vi stimulere til handel og til investeringer.